føler meg nedfor. Føler meg deppa. Vasser rundt I byen. Går og henger med leppa. Har ikke noe å gjøre. Har ikke noe sted å gå. Burde lagt en slagplan, men huet har gått til stopp. Jeg fryser på øra. Og alle folk jeg møter forteller meg bare ting jeg vet fra før. Skulle vært I Siden, her det sikkert kult å være. Bare ligge på stranden og nippe til drinken og tisse med tæra. Go!